En variant der, så kjenner vi på kant. Så er keeper Beseth på. Solarstein, nok en diagonalpassing. Heddes inn tidlig, og så er det faktisk mål! Oi, oi! Får ta ned passinga hele tida. Og så er det en ny skummer en. Det er en god inngrepen der av keeper. Kan ikke ha å komme etter med laget. Og så slippes det. Prøver han å legge den i lengste. Køler den i lengste. Og neste skal vi se den nye teknikkeløpet her da. Som virkelig skaper problemer for treff. Oi, oi, oi! Så skyter han i egen spiller. Den første passingen der. Og så er det treff som kommer. Det da. Skal vi se om det kan bli noe ut av den. Og så er det mål! Det er mål! Og til at det ikke kommer legg på ganske åpenbare muligheter. Det kommer legget. Den var skummel også. Og så kommer avslutninga. Ai, ai, ai! Se den nå! Se den nå! Så da, får vi se om det kan bli noe ut av den. Slipper den imellom, og så keeper ut og lest den. Nok etter. Martin Olin driver fremover. Oi, oi, oi! Og faktisk er det masse grorudspillere i feltet. Kjenner på bakerste, og så er det mål! Så er det mål! Utligning til to. Der skal vi få avslutning da. Prøve en skudd, men rett på keeper. Ingen skudd. Og så får han gå opp, og så er det skummel. Oi, oi, oi. Det var det litt sånn frem og tilbake. Det kunne blitt en livsfarlig situasjon. Ah, flott. Finke. Stort repertoar. Og så slipper han en. Og så kommer avslutninga rett på Beseth. Pasning på bakerste, slår ut, 45, og skummel, oi, oi, oi. Er livsfarlig den, opp opp i en dårlig pasning, men så vinner tilbake ball. Prøver seg på en liten fin variant der, ja da. Han får antydninga til, Riva gikk også ut, Karim Magdi Bata, 31 kom inn. Så er det Markus, oi, oi, oi. Det er bra med trykk i duellene der, oi, oi. Dommer Hårberg lar spillet gå videre, så er det Lundahl, så prøver seg, ai, ai, ai!